for den du har vært med og spilt med, det er litt mye av vi på bakgrunnen. At den kommer til bakgrunnen og bruker på den konserten der og spiller et par låter av det som de har lært i dag sammen med oss. Så vi må jo hjelpe dem i gang så de lærer det her. Så da må de få spille litt offentlig i dag. Det vi skal slutte med, det er en bok som er helt ny. Den ble laget for, ja, men den har vært i mine tanker lenge. Fordi at vår gode Jørgen her, han har jo allerede fått sin egen post. Det var forrige gang vi var her. Og han fikk diplom på lang og god tjeneste. Og vi fortalte om hvordan han oppførte seg når han kom til Røros og danset og gikk på ski. For det gjør Jørgen hver vinter. Men så var det jo sånn at når Jørgen har fått en pås, så synes vi også at Tåben har en pås. For den har gjort veldig mye for oss egentlig nå. Vi har blitt invitert hit, og ja, og de har vært aldri hyggelige gjester hjemme hos meg egentlig. Uten at det har vært sånn helt privat alltid. Det er gammel bodde i et hus som bare jeg har. Og så har de jo danset hver eneste dans da, på Røvesmarkland i 6 dager. Og det spilles jo gjerne en 8 timer for dagen, og den har danset hver eneste dans. Så Tove sier at nå kan man danse bare, hun må sitte kanskje 2 eller 3 danser per dag der, så danser da videre. Så nå har Tove også fått sin pås, og den heter Pås til Tove, og vi slutter av røyning på det. Og vi må kanskje ha et ekstra nummer, men det får vi slå. Og så var det en som også sa det at hvis det er litt ustemt så blir det mer fyldig.